Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er det jeg som har tenkt til å snakke om en bok jeg har lest. Boka står der. Det er The Rosie Project av en forfatter som jeg ikke klarer å si navnet på, så det står på skjermen her. Men det er en bok som jeg tilfeldig fant på Fretex, men som jeg bare... Altså, det er den beste boka jeg har lest, og jeg... har sagt det tidligere om andre bøker, men etter å ha lest den boka her, så er jeg bare, åh. Det er nå en stund siden jeg leste den, men jeg snakket om den i 2 favorittvideoer, så jeg var egentlig ganske sikker på at jeg hadde filmet en video om bare den boka her. Det viser seg at ikke jeg har, så jeg bare, men da må jeg jo gjøre det. For nå driver jeg og leser på en måte bok nummer 2, så før jeg kan snakke om bok nummer 2, så må jeg jo snakke om bok nummer 1. Boka heter da altså, som jeg sa, The Rosie Project, og handler om en mann som heter Don, som starter med det han kaller The Wife Project. Don er utrolig smart. Hvis dere kan tenke dere en litt sånn... Hvis dere har sett Scorpion, så kan dere tenke dere en blanding av Sheldon Cooper fra The Big Bang Theory og Walter O'Brien fra Scorpion. Han er like socially awkward som egentlig begge de karakterene, bare at han har litt mer personlighet enn det Sheldon har, føler jeg i hvert fall. Når jeg begynte å lese boka og skjønte på en måte hvor smart Don var, så tenkte jeg, å herregud, hvordan skal det her bli å lese? Fordi at du blir litt oppgitt av han ganske tidlig egentlig, fordi at han er veldig, hva skal man kalle det, strukturert er et fint ord på det. Alt går etter en timeplan. Altså han spiser på en måte det samme til middag hver mandag, hver tirsdag, hver onsdag. For da vet han hva han skal handle, og så slipper han å bruke ekstra tid i butikken, og så slipper han å tenke ut hva han skal ha. Så for eksempel, jeg husker ikke helt hva det er med å si at hver mandag så spiser han den samme lakseretten, og så spiser han den samme kjøttretten på tirsdag. En ting er sikkert, jeg kunne ikke levd sånn, men selvfølgelig, go nuts! Han er i 40-åra og finner ut at det er nå på tide at han skal finne seg en kone. Han har prøvd å date før, men det går ikke veldig bra. Han er ikke veldig flink til å på en måte oppfatte social cues, eller hva man skal kalle det. Så han er veldig rett frem. Altså han sier ting som det er, altså det er veldig mye av Sheldon Cooper, men det er også den der utrolige lovable delen som jeg elsker i Walter O'Brien fra Scorpion. Jeg tror det er en av grunnene til at jeg liker den boka her så godt, er fordi at karakteren minner meg så fælt om Walter O'Brien, som gjorde at jeg bare falt pladask for Don, som egentlig ikke du... altså sånn... jeg tror han er veldig vanskelig å komme overens med. Han har 2 venner. Det er da Jean og Claudia. De er gift. Jeg skal innrømme at Jean-karakteren forvirret meg ganske lenge, egentlig. Fordi at jo mer jeg leste om den, jo mindre skjønte jeg han. For bare måten han er... Altså, jeg synes ikke han er liksom veldig... en veldig positiv karakter, da, for å kalle det det. Men i hvert fall, boka plukker seg opp veldig når Don møter Rosie. Rosie er en veldig ung dame som han møter fordi han tror hun skal være med i dette Wife Project, men hun er der for å snakke om noe hun studerer, for Don jobber som professor. Så det er en sånn liten misforståelse der som det tar lang tid før han faktisk skjønner at ikke... Altså den misforståelsen blir ikke oppklart med en gang, for å si det sånn. Men hun er ung, hun er spontan, hun er absolutt alt han ikke er. Hun er liksom sånn, ja, la oss gjøre det her. Med en gang så får hun han til å gjøre ting som han på en måte blir veldig satt ut av, men samtidig så gjør han dem. Og sånn er han på en måte helt fra han treffer henne, så han er veldig sånn, du får veldig mye av tanken hans, noe som jeg synes er veldig bra, for jeg tror at hvis den her skulle vært skrevet sånn at du ser på alt fra en utenforstående, så tror jeg det hadde blitt veldig tungt. Det hjelper veldig at du får tanken hans. Så han tenker liksom at, å, det her er helt helt, altså hun er gal, hun er, det her går ikke an, men så samtidig så gjør han jo det hun på en måte skal ha han til å gjøre. Og hun skjønner ikke med en gang at hun på en måte presser han til å gjøre ting som han er totalt ukomfortabel med. Men jeg tror det er noe av skjermen av boka. De ender opp med å bli på en måte så gode venner som jeg tror Don klarer å ha et vennskap med en dame. Fordi at han ender opp med å hjelpe henne med et annet prosjekt, hvis man kan kalle det det. Men boka er utrolig morsom. Boka er sjarmerende. Han er romantisk til en viss grad. Men det er bare den der humoren som jeg likte veldig godt. Jeg leste den boka her veldig, veldig kjapt. Som jeg nevnte tidligere, så har jeg snakket om den i to favorittvideoer, for jeg snakket om den i en favorittvideo før jeg i det hele tatt hadde lest den ferdig, for jeg bare måtte fortelle dere om den med en gang. Men, altså, nei, jeg anbefaler den boka her så på det sterkeste, og jeg kan ikke fatte og forstå at ikke jeg har hørt noe om den tidligere. Jeg synes det er veldig rart at ikke jeg har klart å plukke opp litt, for jeg leser en del om bøker og sånne ting, og jeg vet at Hella hadde lest den, så det er liksom, det er en bok som finnes en stund. Tenk at liksom jeg skulle klare å... jeg hadde så flaks som fant den, fordi at den er så utrolig fin. Det samme gjelder bok nummer 2 som jeg leser nå, så er det utrolig flaks at jeg fant den, for når jeg var ferdig med å lese boka, så sjekket jeg om det var en toer, eller om det skulle komme en toer. Fant ingenting på nettet. Tydeligvis så leste jeg de feil stedene, fordi at på Ark, på Ryggesenteret, så fant jeg bok nummer 2. Den heter The Rosie Effect, og det er den jeg leser nå. Foreløpig er jeg ikke like sjarmert av den, men det tror jeg fordi at nå er jeg allerede kjent med den, så det er ikke den derre oppdage nye ting-tingen, men han er like morsom, det er han, og jeg bare storkoser meg når jeg leser, så jeg gleder meg til å snakke om den nå. Det var Norway Twins leser. Jeg har lest The Rosie Project av denne forfatteren. Legg igjen en kommentar hvis du har lest den boka her, og fortell meg hva du syns. Hvis du leter etter en god bok å lese i sommer, så anbefaler jeg virkelig å sjekke ut den her. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker disse lesevideoene. Vi har lyst til å ha dem litt sånn innimellom. Vi kommer ikke til å bli noe Kines bokverden-kanal, men vi tenkte at vi vil jo gjerne fortelle dere om bøkene vi leser. Tusen takk for at dere så på. Vi snakkes i morgen, og så får dere ha en fortsatt fin dag. Ha det!